Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så tirsdag, og vi tilbake med Survival Games. Og i dag så inne på en helt ny server. Vi har spilt på den før, den heter CubeCraft. Vi har blant annet spilt Sorgens på den, og Egg Wars, som jeg har hatt på kanalen før. Dessverre så har jeg kunnet koble meg til Hive-serveren. Jeg har ingen anelse, men det står bare logging inn, og så får jeg meg lenger. Så derfor tenker jeg egentlig, siden at nå kommer vi oss inn på CubeCraft, så tenker jeg da at vi tar oss et lite game med Sword Games på CubeCraft. Så akkurat nå så står jeg her i lobbyen på CubeCraft Games, og jeg ser det her at det her synes jeg er stilig, altså skjer. Vi merge, og så har de sånn stilig maling, eller et eller annet bilde i alle fall. Du ser nå i alle fall at det her er, det er noen maps da som han har tatt og redigert på. Det ser du, den her tror jeg er litt ødelagt over faktisk. Men så, yes, vi skal ta oss, så skal vi gå i Straw Games. Skal vi se i lobbyen her. Og vi har jo, som sagt, så har vi spilt en gang før der. Vi har gjort det, så vi kan jo se på Nordavind, Straw Games Statics. Oi, herregud, her vet du, her har masse liv. Så har vi en vinst, vi har to kills, ingen deaths. Vi har spilt en match, og vi har skuttet 21 piler. Og vi har truffet 9 stykker av dem. Vi har åpnet 14 kista, og vi har spilt og vi har kommet til dette match en gang. Og så har vi spilt i 80 minutter, altså nesten 9 minutter totalt. Ok, hva vil skje her nå? Ja, vi kan jo egentlig bare starte nå. Skal vi se her nå, vi ser om det er noen map som... Vi tar denne her map som heter Candy, vi gjør det. Vi gjør det, så starter den i 10 sekunder. Wow, det starter jo faktisk med en eneste gang. Og, ohoi. Skal vi se, for en lobby, for en ventelobby. Ok, men skal vi se, nå starter vi faktisk. Vi starter med en eneste gang, det liker jeg. Det synes jeg er stilig at vi starter med en gang. Oi, dæven, se her, ja. Se her, ja, det her var jo Candy bokstavelig talt. Det er sjokolade og... Pepperkakemann, eller kanskje fattigmann, eller kanskje det. Vi har nå i hvert fall noen kits her da. Skal vi se, kan vi ta den her? Der, den der. Ok. Uansett, yes, da starter vi. Ok, kom igjen nå. Åh, shit, vi får ta med, og så springer vi med en gang vi. Så springer vi bare med en gang. Det er vel kista, sånn som er hovedfokuset her, skulle du si. Vi har vel også en grace period, som vil si at ingen kan ta oss, så det er jo ganske bra også. Skal vi se her nå, her er en liten hule med ingenting inni. Folk står nå i midten her nå. Grace period is over, you can now flytte pp. Ok, yes, det er supert, for da kommer endelig pp. Men hvor i svarteste har de gjemt alle kistene da? Hvor har de gjemt alle kistene? Der vet du, der fikk jeg på en kiste som var på toppen her. Men der ser det som du må ta en liten parkour for å komme seg opp. Men det måtte ikke, du må bare komme opp her, tror jeg. Og så må du klare å hoppe over der, ok. Det tror jeg skal klare i hvert fall å gjøre. Der vet du, herlig. Så trenger vi også litt mat også. Det er supert, se her nå. Sånn, ok, det var, vi fant faktisk ingenting bra i kiste her. Vi fant leather pants da, ok. Det er fett det. Derfor kan vi ta i hvert fall litt bottle of enchanting, så vi får noen leveler. Det er supert. Skal vi se, jeg skal samle inn alle pilene og litt mat her nå. Skal vi bare hoppe rett ned her. Hoppe rett ned, sånn. Og så hopper vi over hit. Ohoi, det er en sånn parkour-ekspert, da. Skal vi se her nå, om vi ser om vi finner mer kiste her nå. Skal vi se om vi finner flere kiste her. Det ser ganske dårlig ut, altså. Det ser ganske dårlig ut. Jeg ser i hvert fall ingen flere kiste her. Det er ikke kult. Vi må... Det er en kiste, det er en kiste. Ok. Åh, her var det masse bra, altså. Her var det masse bra. Skal vi se, vi må bare holde litt øye sånn at ingen kommer og tar oss. Skal bytte vi... Oi, sånn, den skal vi ikke bytte. Vi skal ha chestplaten, vi skal bytte mot det her. Og så må vi også ha noen leveler igjen. Nå har vi i alle fall en fungerende chestplat. Vi har en fungerende helmet også, og vi har et sverd, det som er viktigst. Det er veldig... Det var, skal vi se, hvor mange spillere igjen? Det er 8 spillere igjen. Det gikk fort, altså. Det gikk veldig fort. Det gikk ekstremt fort også. Og når vi først begynner å finne kista, så finner jeg, vet du. Ok, fishing rod, det er supert. Sånn, ok, der. Og så går vi om den her, sånn. Skal vi se her nå, nå kommer det en spiller bak oss her også. Nå kommer det en spiller bak oss her også. Det er ikke så veldig artig at de gjør. Så vi bare får fiskestanger, og så bare nokker vi dem vekk, gjør vi. Skal vi se her nå. Ok, det her er Tuvis Teams. Det er jeg ikke så veldig glad for. Jeg er ikke så veldig glad for at det er Teams, for da blir det litt vanskeligere for meg. Forhåpentligvis så blir det litt enklere. Au, spring. Åh, Jesus, ok, jeg skal skjønne. Her tror jeg også det er noen andre teams, så vi kan ta også... Nei, ikke forlegg bak noe, kompis, ikke forlegg bak noe. Vær så snill, jeg har noen stikker mat igjen. Vær så snill. Please. Ok, sånn. Ok. Vi har ikke så veldig mye liv igjen. Vi har litt rønn, jeg. Skal vi se om vi får hjelpe han, eller... Nei, vi får ikke hjelpe han.
Nei, vi død, nei, vi død, nei. Skal vi se, tok han alle sammen, jeg tror han tok alle sammen. Åh, Jesus, han fikk tre killsen her, Åh, se her, vet du, han her kisen, han her er stekt, han her har mye bra gear. Ok, det var dumt, han fikk ikke to kills, nei, to wins her. Det var litt dumt, men ok, vet du, vi kjører på og bare knaller på med en, med et nytt game på et map som heter Fairytale. Starter vi nå, sånn, og så må vi få tak oss, åh, sverd, åh, nice. Ok, The Grace Period, det glemte jeg, så jeg var egentlig litt sånn, jeg var litt i hurryen der, og begynte å kjappe meg litt annet med å få diverse ting, men det tror ikke jeg er så veldig nødvendighet akkurat nå, siden vi har Grace Period. Skal vi se, tar vi den her også, chest plate, tusen takk, tar vi den der også, så får vi en great Dem Armor. Oi, nå er det pipping her, da tar vi den her, nei, kompis, nei. Nei, åh, ja da. Åh, herlig, dobbelt kill. Woohoo, dobbelt kill. Supert, skal vi se noe, her er en carrot også, men den glinser, den har fire aspect, ok. Den har fire aspect, den her. Ok, jeg skal se nå, den her tror jeg vi kan få god bruk for, tro meg. Eller, den her tror jeg vi kan få godt bruk for. Skal vi se her nå, få med oss litt sånn andre ting her. Det er supert. Det har vært veldig kult om vi kunne funnet litt leggings eller kanskje noe boots og sånn. Det har vært veldig stilig. For det er alltid sånn at når du snakker om det, så kjenner du, vet du. Bare vent for det, bare vent på det. Skal vi se her nå. Så det her er jo eventyrverden. Det mappet heter jo Fairytale selvfølgelig. Og Fairytale. Jeg husker at jeg hørte på en sang som heter Fairytale av Alexander Rybak før når jeg var liten. Åh, Jesus, det er mye ting her i kistan. Åh, Jesus, får vi masse leggings, det er supert. Og så får vi en del bottle of enchanting, så vi skal bruke dem, vet du. Åh, shit, han der har en bue, og han har kule effekter til bua si. Ok. Åh, shit, han der har kule ting til bua si. Det lover ikke godt. Au, du har fått en bue, du er heldig, kompis, du tror jeg har gullhår på håret, au, ok, du er glad å skyte meg over, faktisk, skal vi se, bue, det var ikke å få vinne her, ok, her da, nei, jeg har lyst på en bue, det tror jeg kommer til å bli vanskelig å finne, ass. Au, han kan What? Han kan fortsatt slå meg derifra. Ok. Han kan fortsatt slå meg derifra, han. Au. Kompis, slutt da. La meg overleve. Begynn å skyte meg på bua mi, vær still. Åh, damn. Herregud. Jeg tror det kan bli intensivt. Her er andre, to andre spillere også. Vil dere ta han andre kissen bak meg, eller vil dere gå etter meg? Dere vil selvfølgelig gå etter meg. Ok, samme personen som tok meg i sted, vil gå etter meg igjen. Alright. Skal vi se her nå, hvorfor kan ikke de fight heller? Det er så seriøst, det er fire stykker igjen. Det er meg, to team, og en fyr som er ganske stekt. Hvorfor må jeg bli targetta? Eller tatt dem her da? Hvorfor? Vær så snill! Altså, nå kommer du jo en person bak dere også. Altså, hacker du også, tror jeg, for så det så ut som du hacker i alle fall. Åh, det så ut som det. Åh, det sikkert er som et drithold, vet du. Skjer at to hjerte, ja, det her går ikke bra. Så viser den her. Forhåpentligvis, please. Ok, nå i alle fall, da kan vi heale. Jeg tror ikke vi kan heale den lenge. For snart her nå, veldig snart. Kjem etter så. De vet ikke, jeg tror faktisk de ikke vet at det er noen fyrer bak dem. Au. Jeg tror ikke at de andre kissen etter dem, hvis de ikke er i så fall et teams da. Han tør ikke å gå fra kompisen, så han tør ikke det. Skal se om de vet noe at de er tærne. Ok. Killed by han der. Nå skal du få litt payback her, kompis. Nå skal du få litt payback her. Og...
Kom igjen. Ja da! Herlig, vi vant! Herlig, vi vant! Vi vant, supert! Herlig. Oh, damn, nice! Vi vant jo! Herlig! Det ble en liten frekk liten clean-up der, men... det bryr oss vi ikke noe om, vi skal vinne. Så lenge jeg vinner, så ser dere, så er jeg, da er jeg glad, så. Så lenge vi vinner, så er jeg glad, da får du smilet på munnen min. Uansett hva jeg gjør. Møte, det har vært veldig artig å spille Sorgens på CubeCraft. Gjerne kommenter mer om, du har lyst til å se mer på CubeCraft. CubeCraft, jeg synes det er veldig artig server å spille på. I alle fall når vi vinner sånn der. Og så er det litt unikt, ikke bare Hive også. Så vi må ikke sette Hive i fokus hele tiden. Vi kan også sette litt fokus på andre server også. Så jeg må si tusen takk for å stå på grunnen her. Dere får klikke på tommel opp-knappen. Det har vært subult. Om du kunne ha gjort det, får kommentere. Og så får du klikke på den abonner-knappen. Så har jeg blitt enda gladere enn det jeg nå. Det er litt vanskelig å få til, men jeg blir i alle fall det. Så får dere ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Og vi er tilbake med Zone. Ok? Ha bra.